Pleier du å planlegge ukas onde handlinger? Det synd å bruke slips? Og hvordan ble en av Norges verste torpedoer snill gutt? Du er veldig nærme bakken. Du kan bare hoppe ned. Hæ? Du er veldig nærme bakken. Å, tusen takk! Du redda livet mitt, du! Tusen takk! Det en utrolig deilig følelse å få hjelp av og til. Men det en ting som vanskelig med det der å få hjelp. Og det å innrømme at du trenger det. Hei, du, unnskyld. Trenger du hjelp? Nei takk, jeg klarer meg selv. Jeg kan ikke hjelpe deg. Nei, det går så greit, jeg klarer meg selv, ja. Ja. Kanskje det sånn at vi aller helst vil klare oss selv? At vi ikke vil miste maska og innrømme det når vi trenger hjelp? Det egentlig kun svake mennesker som trenger noe å tro på? Det jo mange som sier noe sånn som «Jeg trenger ikke Jesus, jeg greier meg selv». Men jeg vil gjerne være snill mot andre og leve et godt liv. Man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill, og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Ja, kardemommeloven jo en fin leveregel, men hva om vi ikke klarer å være greie og snille? Og hva med alle som opp gjennom historien har plaget andre? Hans Petter Martinsen, også kalt HP, du var torpedo. Og så frykta at selv ikke politiet våget å pågripe deg. Du har ikke vært snill og grei bestandig. Nei, det stemmer det, Karl. Du vet at vi mennesker, vi kan ta noen valg i vårt liv. Og det er avgjørende hvilken valg vi tar. Jeg tok et feil valg i mitt liv, kan jeg si. Jeg begynte å prøve narkotika og vankela med de kriminelle. Og det endte ut i et forferdelig liv for meg. Jeg ble en maskin og et umenneskelig monster av det å putte i med steroider og narkotika. Hva var det som drev deg da? Det var jo det som jeg sier, det feile valget jeg gjør. Og så vet du, vi mennesker, vi har, hva skal jeg si, begjær inni våre kropper. Og de lystene forsterkes når du for eksempel blir veldig selvkonsentrert og egoistisk. Og jeg har jo vært en av verdens beste boksere. Det ikke noe å komme ifra det. Når jeg slutter med det, så mangler jeg noe spenning i mitt liv, og så søkte jeg det blant det verste du kan gjøre. Du som var en så stor og etter hvert ond person faktisk, du hadde en opplevelse da du bare var liten gutt og 5 år. Som 5-åring så satt jeg på en søndagsskole. Det var frelsene mine som hadde den. Og de hadde forbarmet seg over den blokka og de ungdommene, eller de barna som var der oppe. For vi var blitt så rampet. Og da hørte jeg om Jesus. At Jesus kom for å gjøre godt og hjelpe mennesker. De to tingene fikk jeg med meg. Og så tenkte jeg, wow, finnes det en snill mann i denne verden her, så vil jeg tro på han. For jeg hadde en far som jeg var livredd. Jeg frykta han, han var en alkoholisert. Ja, et svin synes jeg sikkert på den tiden der. Ja. Hva betyr det å være torpedo sånn i praksis? Truer du mennesker på livet, er det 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 handler om? Torpedo er et vitt begrep da. Men du kan si at jeg var pengeinnkrever. Og det er en ting jeg lærte meg veldig fort, at hvis du begynner å skade og straffe skade mennesker, så er du ikke pengeinnkrever, men da driver du med avstraffelse. Så du kan si at jeg opparbeider meg et rykte, at jeg var ganske uberegnelig og gal, og det ryktet fulgte meg da. Du har skrevet en bok som viser en total forandring. I forhold til det du nettopp har fortalt oss nå, som heter Guds kjærlighet versus HPS. Jeg vet det er en lang historie, men hvordan kan du beskrive hva som skjedde, HP? Ja, du vet, i 1997, når jeg ikke hadde noe mer å leve for, så husket jeg på den Jesus som hadde hjulpet 5-åringen. Og da hadde jeg prøvd alt i denne verden, sant? Resepter, makter, myndigheter, politi, alt som hadde skjedd. Da hadde jeg bare én ting. Noen ganger så må vi mennesker bare gå så langt ned at det finnes bare én ting. Og det var bare én ting jeg ikke hadde prøvd. Jesus. Jeg prøvde han igjen, og han kom og ga meg tilbake livet mitt.
Men det var jo en lang prosess, men til slutt så kom han selv personlig. Altså, jeg tør å si det. Jeg vet at jeg har sett Jesus. Fra den dagen så ble jeg forvandlet. Jeg kunne ikke lyge og stjæle og leve i ho lenger. Håper jeg vet, kanskje dette er et dårlig eksempel, men hvis jeg hadde liksom kommet mot deg nå, og sa at nå skal jeg ta deg for noe du tidligere har gjort, ja. Hva hadde du gjort da? Jeg skjønner du ikke har lest boka, ja, for der har jeg blitt prøvd på alle de tingene jeg har. Men når jeg virkelig ble prøvd på det, da var jeg begynt å gå på gata i Oslo, utenfor en kafé som heter Marita-kaféen, og da kom det en fyllik, og han slo meg. Et vanlig menneske ville ha døyse rett i bakken. Han bare kom og klinte til meg med alt han hadde, og det bare singlet i hodet mitt. Og fyren sto der, så sa jeg, du, vet du hva, nå skal vi gå og kjøpe en kopp kaffe, kom her med meg. Så du kan dessverre ikke true meg eller gjøre meg noe. Du, den hjelpen som du har fått, den kaller du for nåde. Det er jo et ord som brukes litt i samfunnet, men hvilket innhold gir du det ordet? Hva betyr det for deg? Nåde. Uten nåde fra Gud, så hadde ikke vi kunnet sitte her. Det er det jeg merker. Jeg får en vilje og en hjelp når du ikke fortjener det. Det betyr nåde. Ja. Trenger alle mennesker nåde? For hvorfor gjør vi ting vi egentlig ikke vil? Er det sånn at folk setter seg ned i sofaen søndag kveld og planlegger ukas onde handlinger? Du, unnskyld. Har du planlagt hva for noe ondt du skal gjøre denne uka her? Ja, jeg skal krasje en parkert bil, og skal bare kjøre gården under seg fra. Og så skal jeg utrommere kjæringa. Og så skal jeg pille meg banke opp en fyr. Nei, det er jo ikke sånn det foregår. Men likevel, så gjør altså folk ting de egentlig ikke vil. Kom igjen, Koko! Kom igjen! Kom igjen, fyr! Men hvorfor er det sånn? Er det mulig at det er noe vi selv ikke har kontroll over? En slags negativ kraft som av og til er sterkere enn vår egen vilje? Er det det fenomenet Bibelen kaller for synd? Men hva er synd egentlig? Kom igjen! Kom igjen! Ja! Ja! Skyt! Skyt! Åh, det var synd! Synd er jo et ord som folk forbinder med utrolig mye rart. Men vet du hva det egentlig betyr? Jo, det er et gresk ord som faktisk betyr å bomme på målet. Bibelen mener altså at synd er en negativ kraft som får oss mennesker til å bomme på det som er målet med livet. Men hvis synd er å bomme på målet, hvordan kan jeg vite når jeg bommer? Og hva er målet? Jeg fikk for eksempel vite at det var synd å gå på kino. Og så er det noen som synes det er synd å drikke alkohol. Og tro det eller ei, men i Russland så har jeg hørt at det er noen som mener det er synd å bruke slips. For det peker jo nedover. Jesus avfeide hele diskusjonen om hva som er synd og ikke synd med å bli sinnet på religiøse ledere som brukte pekefingeren mot folk. I stedet sier Bibelen at nå er det bare én synd igjen. Kan du tenke deg hvilken det er? Det skal vi snart se nærmere på, men nå har det vært så mye minus her at nå tror jeg vi trenger et pluss. Pleier du å planlegge ukas onde handlinger? Er det synd å bruke slips? Og hvordan ble en av Norges verste torpedoer snill gutt? Hei du! Du er veldig nærme bakken. Du kan bare hoppe ned. Hæ? Du er veldig nærme bakken. Åh, tusen takk! Du redder livet mitt, du! Tusen takk! Det er en utrolig deilig følelse å få hjelp av og til. Men det er en ting som er vanskelig med det der å få hjelp. Og det er å innrømme at du trenger det. Hei, du, unnskyld. Trenger du hjelp? Nei takk, jeg klarer meg selv. Jeg kan skal hjelpe deg. Nei, det går så greit, jeg klarer meg selv, ja. Ja,
Kanskje er det sånn at vi aller helst vil klare oss selv. At vi ikke vil miste maska og innrømme det når vi trenger hjelp. Er det egentlig kun svake mennesker som trenger noe å tro på? Det er jo mange som sier noe sånt som «Jeg trenger ikke Jesus, jeg greier meg selv». Men jeg vil gjerne være snill mot andre og leve et godt liv. Man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill. Og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Ja, kardemommeloven er jo en fin leveregel. Men hva om vi ikke klarer å være greie og snille? Og hva med alle som opp igjennom historien har plaget andre? Hans Petter Martinsen, også kalt HP, du var torpedo. Og så frykta at selv ikke politiet våget å pågripe deg. Du har ikke vært snill og grei bestandig. Nei, det stemmer det, Karl. Du vet at vi mennesker, vi kan ta noen valg i vårt liv. Og det er avgjørende hvilken valg vi tar. Jeg tok et feil valg i mitt liv, kan du si. Jeg begynte å prøve narkotika og vankela med de kriminelle. Og det endte ut i et forferdelig liv for meg. Jeg ble en maskin og et umenneskelig monster av det å putte i med steroider og narkotika. Hva var det som drev deg da? Det var jo det som jeg sier, det feile valget jeg gjør. Og så vet du, vi mennesker, vi har, hva skal jeg si, begjær inni våre kropper. De lystene forsterkes når du for eksempel blir veldig selvkonsentrert og egoistisk. Og jeg har jo vært en av verdens beste boksere. Det er ikke noe å komme ifra det. Når jeg slutter med det, så mangler jeg noe spenning i mitt liv, og så søkte jeg det blant det verste du kan gjøre. Du som var en så stor og etter hvert ond person faktisk, du hadde en opplevelse da du bare var liten gutt og 5 år. Som 5-åring så satt jeg på en søndagsskole. Det var frelsene mine som hadde den. Og de hadde forbarmet seg over den blokka og de ungdommene, eller de barna som var der oppe. For vi var blitt så rampet. Og da hørte jeg om Jesus. At Jesus kom for å gjøre godt og hjelpe mennesker. De to tingene fikk jeg med meg. Og så tenkte jeg, wow, finnes det en snill mann i denne verden her, så vil jeg tro på han. For jeg hadde en far som jeg var livredd. Jeg frykta han, han var en alkoholisert. Ja, et svin synes jeg sikkert på den tiden der. Hva betyr det å være torpedo sånn i praksis? Truer du mennesker på livet, er det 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 handler om? Torpedo er et vidt begrep da. Men du kan si at jeg var pengeinnkrever. Og det ene ting jeg lærte meg veldig fort, at hvis du begynner å skade og straffe skade mennesker, så er du ikke pengeinnkrever, men da driver du med avstraffelse. Så du kan si at jeg opparbeider meg et rykte, at jeg var ganske uberegnelig og gal, og det ryktet fulgte meg da. Du har skrevet en bok som viser en total forandring. I forhold til det du nettopp har fortalt oss nå, som heter Guds kjærlighet versus HPS. Jeg vet det er en lang historie, men hvordan kan du beskrive hva som skjedde, HP? Ja, du vet, i 1997, når jeg ikke hadde noe mer å leve for, så husket jeg på den Jesus som hadde hjulpet 5-åringen. Og da hadde jeg prøvd alt i denne verden, sant? Resepter, makter, myndigheter, politi, alt som hadde skjedd. Da hadde jeg bare én ting. Noen ganger så må vi mennesker bare gå så langt ned at det finnes bare én ting. Og det var bare én ting jeg ikke hadde prøvd. Jesus. Jeg prøvde han igjen, og han kom og ga meg tilbake livet mitt. Men det var jo en lang prosess. Men til slutt så kom han selv personlig. Altså, jeg tør å si det. Jeg vet at jeg har sett Jesus. Fra den dagen så ble jeg forvandlet. Jeg kunne ikke lyge og stjæle og leve i ho lenger. Håper jeg vet, kanskje dette er et dårlig eksempel, men hvis jeg hadde liksom kommet mot deg nå og sa at nå skal jeg ta deg for noe du tidligere har gjort, hva hadde du gjort da? Jeg skjønner du ikke har lest boka, ja, for der har jeg blitt prøvd på alle de tingene der, Kai. Men når jeg virkelig ble prøvd på det, da var jeg begynt å gå på gata i Oslo, utenfor en kafé som heter Marita-kaféen, og da kom det en fyllik, og han slo meg. Et vanlig menneske ville ha deiset rett i bakken. Han bare kom og klinte til meg med alt han hadde, og det bare singlet i hodet mitt. Og fyren sto der, så sa jeg, du, vet du hva, nå skal vi gå og kjøpe en kopp kaffe, kom her med meg. Så du kan dessverre ikke true meg eller gjøre meg noe. den hjelpen som du har fått, den ja. Kaller du for nåde. Det er jo et ord som brukes litt i samfunnet, men hvilket innhold gir du det ordet, hva betyr det for deg? Åh,
nåde, uten nåde fra Gud, så hadde ikke vi kunnet sitte der. Det er det jeg merker. Jeg får en vilje og en hjelp når du ikke fortjener det. Det betyr nåde. Ja. Trenger alle mennesker nåde? For hvorfor gjør vi ting vi egentlig ikke vil? Er det sånn at folk setter seg ned i sofaen søndag kveld og planlegger ukas onde handlinger? Du, unnskyld. Har du planlagt hva for noe ondt du skal gjøre denne uka her? Å ja, jeg skal krasje en parkert bil. Jeg skal bare kjøre gårde under seg fra. Og så skal jeg utro mot kjæringa. Og så skal jeg til meg banke opp en fyr. Nei, det er jo ikke sånn det foregår. Men likevel, så gjør altså folk ting de egentlig ikke vil. Men hvorfor er det sånn? Er det mulig at det er noe vi selv ikke har kontroll over? En slags negativ kraft som av og til er sterkere enn vår egen vilje? Er det det fenomenet Bibelen kaller for synd? Men hva er synd egentlig? Kom igjen! Kom igjen! Ja! Ja! Skyt! Skyt! Åh, det var synd! Synd er jo et ord som folk forbinder med utrolig mye rart. Men vet du hva det egentlig betyr? Jo, det er et gresk ord som faktisk betyr å bomme på målet. Bibelen mener altså at synd er en negativ kraft som får oss mennesker til å bomme på det som er målet med livet. Men hvis synd er å bomme på målet, hvordan kan jeg vite når jeg bommer? Og hva er målet? Jeg fikk for eksempel vite at det var synd å gå på kino. Og så er det noen som synes det er synd å drikke alkohol. Og tro det eller ei, men i Russland så har jeg hørt at det er noen som mener det er synd å bruke slips. For det peker jo nedover. Jesus avfeide hele diskusjonen om hva som er synd og ikke synd med å bli sinnet på religiøse ledere som brukte pekefingeren mot folk. I stedet sier Bibelen at nå er det bare én synd igjen. Kan du tenke deg hvilken det er? Det skal vi snart se nærmere på. Men nå har det vært så mye minus her, at nå tror jeg vi trenger et pluss.